Sånn. Velkommen til nok en forelesning i praktisk programmering. Som jeg sa før jeg begynte å ta opp, så blir det bare gjennomgang av overliggende i dag. Ingenting nytt og spennende. Men det er noen ting å ta tak i overliggende som blir en fin repetisjon da. Jeg har lagd to løsningsforslag, sånn som sist. Begge to blir lagt ut på Facebook. Og de som ikke er på Facebook, de kan få det på e-post. Men som jeg avslørte også for opptaket, så blir det altså ikke på kursinfo, for jeg har ikke lyst til at Google skal se de spennende tingene vi gjør, hvis jeg er lat en gang. Så la oss bare hoppe rett til oppgaveteksten, bare for å sette oss i rette stemninga. Så vi har altså en familietreutforsker. Veldig bra navn. Så den leser inn data fra en fil, som er et eller annet format som vi har diktet opp, eller jeg har diktet opp. Jeg vil nok ikke bruke det formatet til vanlig, kanskje, fordi at det er så lite beskrivende. Da bruker man heller JSON eller XML eller noe annet. Men til det eksempelet her så er det mer enn nok. Jeg tvinger dere til å bygge opp en passende datastruktur. Vi skal nevne igjen hvorfor det er nyttig, og så er det en del ting som det programmet de skal kunne fortelle om familietreet til den personen. Så vi har vel 6 punkter der. Eieren og litt om antall medlemmer, skrive ut, sortert alfabetisk, sortert med alder, eller sortert etter alder med alder. Og så på en måte en representasjon av treet, riktig nok, så trengte dere ikke lage noen sånne fine bokser og sånn som det vanligvis er på en sånn familietre. Det kunne vi også gjort. Og så var det til slutt å skrive ut alle byene hvor familien holder til. Ja. Og vi husker at fila så sånn ut. Og det er helt åpenbart at den begynner med navn, og så sier den noe om hvilken rolle man har, og så sier den om alder og sånn sted. Og så er det brukt den vertikale streken som skiller mellom. Det eneste som er rart med fila, det er linje 5. At vi har valgt en eller annen måte å markere hvem som eier familietreet, hvem sitt familietre det er. Og det gjorde vi å dytte inn owner. Og så bytta de plass da, plutselig kom navnet på andre plass. Litt i ettertid så har jeg kanskje funnet ut at det hadde vært bedre bare at navnet på første plass, og kanskje bare at owner på rolle. Ja, det hadde gjort det enklere, og egentlig uten at dere hadde lært noe mindre av det. Men nå var det noe sånn jeg satt en kveld og dikta det opp. Men uansett, på en eller annen måte så må man markere hvem som eier treet. Ja, så når du leser det her inn fra fil, og hvis du skulle gjort det bare en eneste gang, bare en operasjon, så hadde du nesten ikke trengt å bygge opp datastrukturen en gang heller. Hvis du skulle finne eieren, så kunne du bare lese linje for linje, og når du kom til den linja som begynte med owner, da visste du at det var den linja, så kunne du skrevet ut navn og alder. Men poenget nok er at du skal kunne gjøre mange forskjellige operasjoner på det samme datasettet. Så å lese det inn på nytt, det er veldig lite gunstig. Og sånn er det i virkeligheten nå. Å lese fra fil er ekstremt tregt. Så derfor så leser vi det inn, og så lagrer vi det i minnet. Og når vi først har lest det inn og parset det, så er det bedre å lagre datastrukturen enn å parse det på nytt. Så det var vi enige om. Så hvordan lagrer vi nå det her da? Hver sånn linje, når vi deler det med de vertikale strekene, er en liste. Det er det de fleste har gjort. Jeg har ikke rettet alle sammen, jeg har sett en del løsningsforslag, men i alle fall, så det er en liste. Og så har du mange lister nedover, så da blir det en liste av lister. Så det ene løsningsforslaget mitt er basert på det, at du bruker lister. De som har brukt lister, rekke opp hånden. Ok? Ja. Det andre alternativet er å bruke dictionaries. Og det valgte jeg i mitt opprinnelige for løsningsforslag, fordi at det er en naturlig operasjon å gå motsatt vei. Jeg har et navn. Gi meg alle informasjonen om den personen. Så tenkte at du allerede har laget lista, og så i et program da, så velger du ut person på plass nummer 5. Eller 6 da. Kari Li Persson, du velger den. Hvis du har en dictionary, så er det et oppslag
hvor du kan gå rett inn og bruke navnet som nøkkel og få informasjonen. Bruker du en liste, så må du gå gjennom alle nedover for å finne personen. Så det var grunnen til at jeg brukte Dictionary, at jeg så for meg videre bruk av det her, hvor man skulle gå fra navn til informasjon. Men i ettertid så jeg at det gjør vi jo ikke i den opplegget her, i det hele tatt. Vi får bare lista opp alt sammen. Så jeg har da krøpet til korset, så lagde jeg et løsningsforslag med lister. Fordi at det var vel så enkelt. Men i en generell setting, så hadde det nok vært lurt å bruke en dictionary, for da går du gjerne begge veier. Tenk alltid på at dere lager på en måte et generelt program, hvor du skal kunne hente informasjonen din på forskjellige måter. Så jeg så liksom for meg da, mitt indre, at du bygde opp en liste med alle medlemmene i familien, og så klikket du på en av de personene, sånn som vi gjerne gjør i et webgrensesnitt, og så fikk du opp mer informasjon. Og det er da en dictionary som er fint å bruke det. Men da sier jeg det, jeg innså at det ikke var nødvendig, så løste jeg det også som lister. Så la oss se på den. Så skal jeg gjøre litt sånn som det her, bare scrolle litt opp og ned. Litt grann feilsjekking hører alltid med. Så det første jeg gjør, det er å sjekke om den fila som personen har oppgitt på kommandolinja finnes. Det skal alltid hjelpe brukeren litt. Jeg skrev ikke det sånn eksplisitt, men det gjør jeg. Og da er det en fin funksjon som heter exists. Den eksisterer riktig nok som en del av modulen OS-path, så du må importere den, eller så må du skrive, hvis du ikke importerer den, så importerer den med from, så må du skrive hele greia. Du må likevel importere den da. Men som dere har sett, så liker jeg å bruke den import, eller from modulnavn, import en gitt funksjon, for det blir mye mer oversiktlig over hva jeg bruker. Det eneste unntaket egentlig for meg da, fra den regelen, er hvis du skal bruke veldig, veldig, veldig mange funksjoner fra en modul, så blir jo den der import-greia alt for lang. Men når du bare skal plukke ut enkeltfunksjoner, så er det der veldig greit. Så alle sammen hadde jo selvfølgelig linje 4, hvor du leser inn skriptnavnet, det bruker du ikke til noe særlig, og så filnavnet fra kommandolinja. Så sjekker jeg at om fila finnes, og hvis ikke, så sier jeg faen. Fila finnes ikke. Og så går det an å nevne om exit. Dere har sett meg bruke exit for å avslutte skriptet mitt. Og noen har lurt på hvorfor bruker jeg ikke quit, og jeg har svart sånn room. Exit er den generelle måten å gå ut av et program på, og det tallet som kommer i argumentet til funksjonen forteller hvorvidt det var vellykka eller ei. Så det er det faktisk sånn, og det kan dere lære dere, veldig, veldig nyttig kunnskap. Null betyr suksess. Særlig dere som driver med serverdrift bør merke dere det. Et program som avslutter vellykka uten feil gir return code, som det heter på engelsk, null. Hvis det skjer en eller annen feil, så er det større enn null. Og da sier man det sånn at det tallet som kommer, det er da den såkalte feilkoden. Og en del program, de har da definert masse forskjellige feilkoder, og man kan slå opp i manualsidene til dem for å finne ut. Men hvis ikke du har definert noe spesielt, så holder det å bare si exit 0. Unnskyld, exit 1, hvis det var ikke vellykka. Men det der er nyttig å vite altså. Exit 0, suksess. Alt annet, ikke suksess. Greit. Så er det veldig mange som har definert en funksjon som heter hjelp, eller meny, eller et eller annet, som bare skriver ut, i mitt tilfelle, så skriver han bare ut hvordan du bruker det. Skriver ut meldingen, bruker den der here-document-syntaksen, sånn så du slipper å skrive print 1000 ganger nedover. Det er ikke viktig, men det er i hvert fall ganske relativt vanlig å bruke det. Så du har tre hermetegn her, som matcher de tre der nede. Så får du alt sammen fint, sånn som det ser ut. Denne funksjonen trenger du også, strengt tatt ikke, men hvis du har lyst til å, sånn som jeg gjorde, at du kan trykke, var det 9 jeg sa? For å få opp menyen, så er det kjekt å ha det som en egen funksjon. Og så tok jeg og lagde meg
en funktion som gjorde allt arbete. En som heter Family Info, den ska vi se på efterpå. Men det var, det hade alltså en funktion som gjorde allt det med att visa treet. Jag skilt ut det som en separat bit. Så den kan vi scrolla elegant över. Så kommer det på en måte programmet ditt gör. Det är att den läser in data. Och så kommer huvudprogrammet nedanför. Så låt oss skapa lite luft här igen. Så säger jag att det här är en uppgave hvor vi brukar lister. Så säger vi från helt i starten att det här är lista. Family är lik är tom lista. Och in i den family-variabeln där ska vi dytte liste till liste till liste. Och nu har jag brukt den anbefalte besvergelsen för att öppna en fil with open as och så namnet på den variabeln som har filen. Och det där är en anbefalt mot, men det är helt grejt hvis det är istället för bara skriv file pointer är lik open. De där två gör essentiellt detsamma. Skillnaden är att en vid, den uppför sig riktigt hvis filen inte blir öppnad riktigt. Du slipper att göra någon extra checker. Du kan få felmelding hvis du för exempel inte klarar att öppna filen för den inte är läsbar för dig. Hvis du brukar vid så vill den avsluta på en fin måte. Hvis ikke så må du ha kode för att behandla det tillfället. Men vi har ikke lært så mye om feilsjekking enda. Så det tar vi på onsdag, hvor vi kommer til try og catch. Men siden dere ikke hadde lært noe om det, så var det ikke naturlig å bruke det i det hele tatt. Og som sagt, with er den absolutt anbefalte måten, men det er avansert, så jeg forventer ikke at dere nødvendigvis husker det. Men nå har dere i hvert fall sett den varianten. Så sånn er kanskje. Jeg vet at det andre løsningsforslaget mitt også er litt sånn at jeg har vist noen avanserte ting som jeg ikke forventer at dere skulle brukt. Men dere er jo tross alt her for å lære litt. Så da tåler dere å se det, og så hører dere opptaket her, og så får dere med dere at ja, det finnes den her enklere varianten, hvor du bare sier, hvor du bare bruker open sånn som helt vanlig. Så ser dere at jeg er litt nøye med variabelnavn. At jeg kaller den der for file pointer, fordi at det er en, ja, på norsk så kunne man kanskje sagt at det er et håndtak som peker til den filen som du skal lese. Det er jo ikke selve filen selv, det er faktisk et objekt av filklassen som gjør at du kan lese filen. Det neste vi gjør er jo også et valg. Skal vi bruke det her som en iterator, sånn som vi bruker det akkurat sånn som vi gjør som det var en liste. Eller skal vi bruke read lines for å lese inn alle sammen, alle linjene. Begge deler er ekvivalent, og det har ingenting å si. Så du kunne altså ha sagt alternativt lines er lik file pointer read lines, omtrent sånn. Og så kunne du sagt, i stedet for line in line pointer, så ville du sagt line in lines. Så det er mange veier som fører frem her. Og det er ikke sånn at det å bruke read lines er dårligere enn å bruke bare pekeren, sånn som jeg har gjort. Så linje 62 og 63 sammen gir samme effekt som linje 65. Men generelt, det blir akkurat det samme igjen, generelt så er det bedre å bruke iterator-varianten. Og grunnen til det er at hvis dere leser inn en diger fil på en gigabyte, og du skal bare ha tak i 2-3 linjer av den, så slipper du å lese inn hele filen og lagre den i internminnet. På en datamaskin så har dere, jeg vet ikke, 8 gigabyte RAM kanskje. Så hvis du har alt sammen da som OS bruker litt av, og så sitter Word og putrer og går, og skal du da lese inn en fil inni det minnet på en gigabyte i tillegg, så risikerer du plutselig å gå tom for minnet. Og da begynner maskinen å swappe, som det heter så fint, og da går det sakte.
Så spesielt når du bare skal ha tak i deler av en fil, så skal dere bruke den konstruksjonen her. Så nå har dere det på en måte best practice da. Resten av koden skal i prinsippet være identisk med det dere har gjort. Så det første vi gjør her, det er å ta bort linjeskiftet på slutten, og eventuelt hvis noen har hatt noe luft foran og bak setninga. Men det problematiske er at linjeskiftet alltid kommer med. Linje 64, så splitter vi opp dataene fordi at vi vet hvordan formatet er, ikke sant? Vi vet at det er fire felt på hver linje. Så da splitter vi det opp. Og jeg har behov for å si noe om den der også, ja. Når du gjør split, så lager du egentlig, det du egentlig får ut, er en liste. La oss kalle den for line list. Så split gir deg lista. Men grunnen til at vi kan si den her biten, grunnen til at vi kan si 68 da, at den fungerer, er at du kan gjøre unpackinga direkte. Så i stedet for at du går via den lista der oppe og gjør unpacking på den, så tar du resultatet her, som er en liste, og pakker den ut til de fire. Så bare vær klar over at det som står her, det er jo egentlig en liste. Altså resultatet av en split, det gir deg en liste. Det gir deg ikke fire separate variabler, men du gjør altså to ting samtidig. Du tar og unpacker samtidig som du har en liste. Og det der gjør vi hele tiden. Det er en av de praktiske tingene i Python, at du kan ta en liste og dele den opp i separate variabler. Men bare vær klar over da, at det som egentlig har skjedd, det er at den høyre siden her har blitt gjort om til en liste, og så blir den lista unpacket til de fire variablene. Så det er to operasjoner igjen, nesten like bra som et kinderegg. Og så gjorde jeg det sånn at jeg vet at det er to typer linjer i filen min. Det er eieren, og så er det alle de andre. Og det betyr rett og slett at hver gang jeg leser en linje, så må jeg sjekke, har jeg kommet til den der eierlinja? Og hvis jeg har kommet til den, så må jeg gjøre noe spesielt. Hvis jeg ikke har kommet til eierlinja, så gjør jeg det som er standard, altså linje 71. Så hvis det ikke er eier, så tar jeg bare det jeg nettopp har lest inn, og legger det til den lista mi. Og dere ser at det eneste lure jeg gjorde der, i forhold til hva det mesteparten av dere har gjort, i hvert fall på en tidlig fase, det var at alderen visste jeg var et heltall. Så det var ikke noe vits å fortsette å lagre det som en tekststreng, så jeg gjorde det om til et heltall allerede her. For da slapp jeg å sjekke det senere i koden. Da var det et heltall, og alt jeg gjorde senere, så når jeg kom til alder, så ja, da var det et heltall da. Slapp å konvertere det med int og sånne ting der nede. Sånne små triks er det som jeg håper at vi kanskje får med oss i løpet av kurset. Det er ikke sikkert. Kanskje dere må vente til våren hvor dere tar POP-programmeringen før det sitter. Men at vi bearbeider dataene våre sånn så resten av koden blir enklere. Det er litt sånn som når du skal lage mat, så er det veldig greit at du har tingene fremme. For da rekker man i hvert fall i tide og slipper å løpe på butikken og handle det man har glemt. Så det var tanken med å bruke int der. Ellers så ser dere jo at egentlig, jeg må bare vise det for å gjøre det helt, helt tydelig. Hvis vi gjør sånn nå, så kunne egentlig, hvis vi ikke bryr oss om det der med age, og hvis det ikke hadde vært en owner-linja, så hadde koden vår vært sånn som det her. Bare ta og kopiere den opp dit. Og så dytter vi den inn der. Så enkelt hadde forløpet egentlig vært, hvis det ikke hadde vært for owner-linja. Ikke sant? Du tar bort linjeskiftet, og så splitter du det, som gir deg liste, som du legger til lista di. That's it. Men fordi at jeg hadde den der stygge owner-linja inni der, så gjorde vi det litt annerledes. Men bare prøv å se da, at det er essensen i det vi gjør, er de fire linjene der. Men så har vi den eierlinja som ødelegger for oss.
Og så synes jeg også det var lurt det der trikset med å gjøre om age til et heltall. Ja, nå har jeg mast masse om det der. Ja, hvis det er eieren da. Jo, det første vi må gjøre er å bytte om, ikke sant? For når det var eierlinja, så hadde jeg gjort den der genistreken og dyttet navnet ditt. Ja, selvfølgelig idiotisk, men det var noe sånn jeg lagde oppgaven. Så det betyr at for akkurat den linja så er rollen navnet. Så derfor så står det her relation. Den andre verdien du har lest inn, den må vi putte inn på første plass. Og så er spørsmålet hvilken relation skal du putte på eieren? Det er litt sånn tilfeldig, men når partneren hans var en partner, kanskje det var en greit å være partner. Alt var greit der altså. Der var det ikke noe fasit, men jeg synes det var praktisk å si at jeg var partner. Og alder og sted, det var jo ikke noe annerledes. Så her er altså bygd opp en enkel liste, og den kaller jeg for owner. Og det betyr at da tar jeg vare på eieren som er liste. Og da ser jeg at det er noen som har hatt liste av liste for eier, men det er helt unødvendig. Eier er en og bare en. Så har liste av lister her, det blir unødvendig. Koden virker jo for det, men allikevel. Så det jeg mener er at det var en del som hadde her etter linje 60 med family som er like liste, så hadde de også eier er like liste. Så vi må prøve å tenke etter, hvorfor hadde vi det på family? Jo, for at det var flere linjer. Eier, bare en. Så den har vi her, og når jeg da har lagret den, så passer jeg også på å legge den til der. Så da har jeg to fordeler. Det ene er at jeg har lagret eieren separat. Så når jeg skal finne ut hvem som er eieren, så har jeg det som en egen variabel. Og så har jeg family i riktig format. For at jeg har stokket om relasjon og partner her. Eller relasjon og navn. Så hvordan, hvis man ikke gjorde alt det mikmakket her, så måtte man jo ta hensyn til det senere i koden da. Jo mer man klarer å gjøre på forhånd, jo bedre. Så kommer da, holdt på å si, det som styrer programmet mitt. Det er da hovedløkka. Skal vi scrolle litt oppover da, sånn her. Så det første jeg gjør er at jeg skriver ut hjelp-menyen, sånn at de forklarer hvordan de bruker programmet. Og så bruker jeg bare vanlig input, inni jeg hovedløkka, sånn som jeg er vant til, for å bare få det her til å putre og gå i uendelig. Og så bruker jeg bare den markøren. Og så, siden det er et begrenset antall valg, så er det flere måter vi kan gjøre det på. Du kunne lagd masse if-tester nedover, og sammenlignet med tekstrengen, ikke sant? Hvis den er lik tekstrengen 1, eller tekstrengen 2, og så videre. Eller så kunne du bruke isdigit her også. Begge deler fungerer kjempebra. Mens jeg valgte å bruke isdigit, for på en måte behandle de generelt, og så noen gang bare sa fra at hvis den ikke skrev et tall, så var det ugyldig valg. Og så skrev jeg et hjelp igjen. Og hvis det var et heltall, da vet jeg at da kan jeg bruke int. Så da vet jeg at hvis det er større enn 0, eller mindre enn 7, da er det en av de 6 operasjonene jeg skulle gjøre, ikke sant? Så da sender jeg det videre til den funksjonen min som gjør arbeidet. Hvis det ikke var mellom 0 og 7, da var det jo enten 9 for å vise menyen, eller så var det 0 for å avslutte. Legg merke til exit 0, for her er det et vellykket avslutning. Her har det ikke skjedd noe gærent, her er det brukeren som ba om avslutning. Og hvis ikke det var noen av de her, så hadde han skrevet inn feil heltall. For eksempel 8 eller 10 eller who knows. Og hvis han har skrevet inn feil valg, så er det veldig sannsynlig at det er fordi han har glemt valget, så da er jeg snill med han, og så viser jeg menyen igjen. Sånn at han blir repetert hvorfor han gjorde det. Så det er på en måte, sånn går nå programmet mitt. Og så da gjenstår vi igjen bare med akkurat den biten her, hvordan viser vi forskjellige informasjonen. Og det gikk vel bra. Hvis vi ser på den her
Var det nødvendig å dele det opp sånn? Nei da, du kunne hatt masse forløkker nedover her. Det hadde ikke... Jeg synes bare det er lettere å se hoveddelen av strukturen i programmene. Jeg deler det litt opp. Den her er Family Info. Den tar input den lista som inneholder eieren. Så tar den inn Family. Og så selvfølgelig hvilket valg du gjorde. For den Family Info må vite hva den skal vise. Så inni Family Info der, der kommer da de forløkkene som vi... Nei, de if... som vi savnet i den valgløkka her. Så da får vi scrolle litt oppover igjen. Og så skal vi gjøre litt sånn. Så her er Family Info, som altså tar inn Owner, Family og det som jeg kalte Value. I ettertid så er jo Value et litt dårlig navn. Det burde sikkert stått Choice der også da. Men jeg kan jo unnskylde meg med at det var for å vise dere at variabelnavnet i funksjonen i argumentene der, de trenger ikke være de samme som du bruker når du bruker funksjonen. Så hvis den er lik 1, så skulle vi skrive ut eieren. Ja, og siden vi hadde eieren som en egen liste, så er det veldig lett å bare hente ut den første plassen, som er navnet, og den andre plassen, som er alderen. Ikke veldig spennende. Hvis du ikke hadde trukket ut eieren som en egen variabel, så måtte du gått gjennom lista di og lett, ikke sant? Helt til du kom der hvor det var det rare tekstrengen owner, og så måtte du ha skrevet ut. Helt greit det jo, bare unødvendig arbeid siden du allerede har gått gjennom lista di helt i starten når du gjorde det her. Valg 2. Ja, jeg vet ikke om jeg gidder å scrolle så mye mer nå. Dere får tåle å se. Ja, kanskje dere ikke tåler det? Nei, dere tåler ikke. Valg 2. Det er gjennomsnittet og hvor mange medlemmer. Ok, da bruker vi litt standardfunksjoner. Det ene er lengdefunksjonen. Så det som er kalt count, det er jo antall medlemmer. Og så passer jeg på, altså det jeg skal gjøre, og det her er en sånn veldig, veldig vanlig ting, at det som skjer på linje 30-32 der, det må dere få inn i huet. Det her å legge sammen noe som dukker opp i forløkka det hele veien. Det er en sånn standardoperasjon. Så hvis det ser mystisk ut, så får dere sitte og se på det en time helt til dere skjønner det. Ta noen print statements, gjør whatever it takes for å skjønne det. For sånn er mest vanlige tingen å gjøre. Så før du starter, så har du ikke lagt sammen noe som helst. Og hver gang du går gjennom løkka di, så legger du til det tallet du leste. Og så her har jeg da valgt, og noen gang for å vise dere, minner på den kompakte notasjonen her. Men det som egentlig står der, er den helt, at sum er lik den forrige summen, pluss alderen som du leste på den linja. Men noen gang, pluss er lik, er så vanlig at dere må bli vant til det. Og så har jeg gjort noe som jeg synes er veldig lurt på linje 31 der, at når jeg leser inn et element fra den lista av lister, altså når jeg får ut noe derfra som er en liste, så i stedet for å kalle den for person eller member eller noe sånt, så unpacker jeg den med en gang. Hvis jeg ikke hadde gjort det da, målet med alt dette er ikke å forvirre dere, men bare vise dere at det er mange måter å gjøre det på. Noen gjør det lettere å lese koden enn andre. Alternativet her er jo å si at hver gang du leser her, så får du en person eller et medlem, og det er en liste. Og så må du huske at alderen ligger i posisjon 2. Ja. Så linje 31 og 32 er akkurat det samme som 33 og 34. Og da tror jeg dere er enige at det er hakket lettere å bruke den forløka som starter på linje 31, fordi at du har unpacket det inn i variabelnavn som gir mening. Mens den varianten på linje 33, der er starten på forløka litt kortere. Men når du skal bruke det, så må du faktisk huske at, og det, ikke bare må du huske det en gang, men hvis du skal bruke det flere ganger ned i forløka ditt, så må du huske det hver eneste gang. Jeg må nå riktig nok huske det her også da.
Jeg skal ikke underslå det. Jeg må huske at alderen ligger i andre posisjon, for hvis jeg gjør det feil i unpackingen, så blir det jo feil. Men, ja. Finns det en summeringsfunksjon for lister? Nei, gudene vet, jeg orker ikke sjekke engang. Det kan godt tenkes det finnes. Nei, det er bare slurvefeil. Ja. Jeg brukte det ikke, så jeg tenkte ikke noe på det. Men det var et veldig bra spørsmål da. Det kan til og med tenkes at den som ligger på, som jeg hadde tenkt å gi dere, at jeg allerede fiksa det, men veldig bra observert. Slurvefeil altså. Men det bryr den seg ikke om. Den klager ikke på det. Det betyr bare at du skriver over den. Så den siste verdien gjaldt. Ja. Skriv det ut, bare en vanlig print, og du sender inn count, og så sender jeg inn, runder jeg bare av summen delt på antall medlemmer. Her kunne man jo formatert det på masse flotte måter, og ja, kunne brukt hva som helst for å få det til å se fint ut. Men i hvert fall, det her å gå gjennom en forløkke og enten trekke fra, eller legge sammen, eller kvadrere, eller hva nå det er, det er veldig, veldig, veldig vanlig. Så det må vi skjønne. Jeg lurer på om det står på Word. Skal vi se. Sånn. Det er ikke så fint med wrapping av funksjonsskala her borte. Treeren, det var jo bare å sortere og så skrive ut navnet. Så vi skal gjøre litt sånn igjen. Og der ser dere at jeg har valgt å bruke bare person. Det var for å vise dere som får løsningsforslaget også ser de to forskjellige variantene på forløkket på linje 31 og 36 der. Og så husker vi at det er family sort. Det fungerte tilfeldigvis bra, fordi at hvis det du sorterer på er en liste, og det ikke sier hva du skal sortere på, så velger den det første. Så det gikk helt fint, for der lå navnet inne. I det tilfellet her, da, hvis du ikke har fikset det der med eier, så får du selvfølgelig et kjempeproblem med owner. For hvor skal du dytte den hen? Da må du gjøre et eller annet, og det blir ikke spesielt lett å forholde seg til. Og så kommer da det som var ment å være vanskelig. Det var å sortere på alder. Og nå velger jeg da den vanskelige varianten med lambda-nøkkelordet. Men vi husker at vi kan også definere en funksjon. Og de som ikke husker det der, de kan gå tilbake til forrige forelesning eller gangen før der, hvor jeg snakker om sortering. For der er akkurat det der vist. Men det her er på en måte den avanserte, vanlige måten å gjøre det på, at du skal nå sortere, og du skal gjøre det med hensyn på verdi nummer to i det du sorterer på. Så item, det jeg peker til det du løper over i lista di, og vi vet at i den lista vår så er det lister med personsinformasjon, og i posisjon 2 så ligger alderen. Og that's it. Og så er det da bare den samme, og der ser du den samme skrivefeilen der, ja, med, skal vi rette det, siden dere står her og ser på. Location. Hvis du ikke husker å lagre alder som et heltall, og det er det noen som gjorde, så må du ha int der også. Så du må ha int enten der eller der oppe når du bygde opp matrisa di, eller lista di. Hvis du ikke gjør det, så vil du oppdage at den sorterer på det første tallet. Det første siffret i tallet. Og det ser ikke så fint ut. For da kommer de som er 6 år gamle etter de som er 30, for eksempel. Men denne fireren var jo på en måte sånn at jeg syntes det var greit hvis dere ikke husket. For det var litt av ideen å se om dere husket det der med key. Men er det noen som har løst det på en annen måte? Nei, det er kanskje ikke det. Ingen?
alle sammen ble lurt til å bruke key. Nei, for det er en åpenbar annen måte å gjøre det på, så den kan vi gjøre sammen nå. Jo, for vi har jo lært at den der family, nei, den sort-funksjonen, den sorterer på det første. Så hva hvis vi lager en ny familieliste, hvor alderen kommer først? Ja, det er jo ikke noe vanskelig. La oss gjøre det i full fart. Så family, age first. Det er en tom liste. Skal vi kommentere ut den der sorteringen der? Ja, hva gjør vi da? Jo, vi løper bare over den opprinnelige familien vår, og så plukker vi ut det vi vil ha. Så da kan vi ta den der forløkka der igjen. Så vet vi at for hver eneste gang vi går igjennom, så skal vi legge det til i den der, så det blir bare append. Sånn. Og hva er vi ute etter? Jo, vi skal skrive ut navn og alder, og vi skal sortere på alder. Så alder må komme først. Age og name. Så vi bygger bare opp en ny familieliste. Rett og slett en kopi av den gamle, hvor vi sletter det vi ikke trenger, og vi passer på at alle kommer først. Og når vi har gjort det, når vi er ferdig med, når vi har løpt gjennom det der, så kan vi si som før. Sort. That's it. Og så bruker du den lista i stedet for. Så det her å klare å bygge opp en sekundær datastruktur. Nå skal jeg sortere koden min litt her. Skal vi se. Jeg skal ta med den der opp. Skal vi se, så det der er versjon 1, eller avansert, eller hva dere vil. Og versjon 2. Enkel om dere vil, eller mindre kryptisk, jeg vet ikke. Det er ikke så godt å si. Og så bruker vi age first der. Så versjon 1, den er mye kortere. Den bruker lambda-funksjonen sammen med key. Funker fint og greit. Vi må fikse noe her forresten, i den forløkka der. Den neste varianten, den innser det at det vi trenger er en ny liste hvor alderen kommer først. For da funker det med sort-funksjonen. Og så innser den jo også det at vi trenger ikke noe mer enn navnet. Så når, hver gang vi går gjennom den opprinnelige familien, så tar den nye familielista vår, legger til, men med alderen først, for at det er den vi skal sortere på, og så navnet etterpå. Da må vi fikse denne forløkka her, som går over den. Den starter nå med age og name. Og family age first, den inneholder ikke noe annet. Ja. Det der, det som vi gjør i versjon 2 der på linje 44-49, det er noe som alltid fungerer. Da trenger du ikke huske at sort-funksjonen har en key-variant. Du trenger ikke vite hvordan den keyen fungerer. Du trenger ikke vite noe om lambda i alle fall. Men det er på en måte, hva er ulempe med det? Jo, du lager en helt ny kopi av datastrukturen din. Og hvis den er kjempediger, så tar det tid og plass. Ok, ikke så mye tid da, men det tar i hvert fall litt plass. Ja, skal vi vise noe annet også da? Jo, vi kan vise det som heter list comprehension. Lurer på om det blir sånn som det er her. Nei, vi skal vise det etterpå. Vi tar det etterpå. Det er ille nok nå. Rotete, forvirrende nok nå. Men ok, det her er på en måte som er, hva skal jeg si, brute force. Du bare tar det lille du kan, og så bruker du det. Mens den versjonen 1, den krever at du kan mer. Men den er mye kortere. På eksamen da, for de som er interessert i sånne ting, så får dere like mye score for begge to. Ikke sant?
Den ene viser at du har evne til å memorere hvordan en funksjon brukes, selv om dere får noe mer hjelp av til funksjonen, by the way. Den andre viser at du er i stand til å bruke ting du har lært før på en ny måte. Og begge deler er bra. Super, score på begge to. Ja. Ta bort det der da, sier jeg det var. Femmeren. Nei, da gikk jeg litt bananas. Ok. Ja, i kompakthet. Det var egentlig ikke meningen å gjøre det så kompakt. Hva er ideen da? Hvis vi ser, ikke se på koden, bare hør på hva jeg har å si. Det vi skal gjøre er å presentere besteforeldrene øverst, og så foreldrene, og så de to som er et par, sammen med hvordan relasjonen de har med hverandre, og så barna deres nederst. Og det skal vi gjøre ved å gå gjennom lista vår, og vi vet at de her personene, de kommer i vilkårlig rekkefølge, så du vet, det er ikke sånn at besteforeldre kommer først, og så kommer ja, foreldre og så videre, så du må på en måte lagre det på et eller annet vis. Og jeg så at Lars har introdusert en måte ved å gjøre det, ved å lagre det som en tekststreng hele veien nedover, men det er ikke veldig robust. Det som er best, det er å lage en liste som inneholder besteforeldrepersonene, en liste som inneholder foreldrene, personene, og så partnerne, og så barna. Og det er det jeg har gjort. Så egentlig så kunne man gjort sånn som det her. Besteforelder er like en tom liste, og så forelder er like en tom liste, og så videre. Men i stedet for å gjøre det, så lagde jeg en dictionary. Og så brukte jeg triks for å gjøre det i samme slengen. Så for å vise dere hva den her gjør, så skal jeg skrive hvordan du kunne ha skrevet det uten å bruke alt det mikmakket. Så egentlig så ser tree ut sånn som det her. Så diktfunksjonen, det gir oss bare de vanlige der. Og så skal jeg gjøre sånn. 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 Og sånn. Og hver enkelt av de er tomme lister. Så den linje 44 pluss 45 er det samme som 46 til 51. Hvorfor valgte jeg å gjøre det? Jo, fordi at jeg visste at alle de her skulle være tomme lister. Og dermed så, og jeg visste hva nøklene mine var. Så hvis du har nøklene dine, og du har verdiene dine, så kan du bruke den her sippen til å slå de sammen sånn som de danner par. Den sipper de ihop. Og så sa du for at det var en dictionary, vi putte det dikt rundt. Ok, hva er på målet med det her? Jo, nok en gang bare for å vise dere at det er noen avanserte ting der ute. Mens jeg ville vært mega fornøyd hvis dere bare brukte den her. Hvorfor bruke den? Jo, i stedet for fire forskjellige lister. Og det gir deg litt fordel når du skal holde på etterpå. Så i prinsippet nå så kunne vi tatt bort den linja der. Så er det fortsatt nyttig å ha relasjonene i den der som en variabel. Og du kan fortsatt gjøre det sånn. Fordi at det som er så fint med å bruke den dictionary sånn som jeg gjør nå, det er at jeg slipper å ha en eneste if-test. Magien skjer. Jeg skal ta og scrolle litt ned sånn. Linje 52 og 53 der er der magien skjer. Jeg skal vise hvordan man gjør det uten magi også, men siden jeg har definert tre her, det er en dictionary med fire nøkler som er lister. Og hver gang jeg leser inn fra denne familien min, så leser jeg inn navn, relasjon, alder og sted. Og denne relasjonen der er jo den en av de fire som er nøkkelen i den dictionaryen min. Så når jeg skal legge til det her, så kan jeg bare ta den verdien,
dytte den rett inn der og si append. For da vil jeg alltid plukke ut den riktige lista. Hvis den linjen jeg hadde, hvis det var barn, jo, da velger jeg ut en barn og legger til. Husk på at den opprinnelige lista di, så har du de her nøklene nedover hele veien. Hvis du ikke tar det her trikset med dictionary, så ser koden din ut sånn som det her. If relation. Det er sikkert sånn dere har gjort det, og det er ikke noe gærent i det, i det hele tatt. If relation er lik barn, og så hadde du en liste med barn. Name. Elif. Unnskyld. Hvis relation er lik noe annet. Forelder. Jeg er klar over at dere gjorde det litt annerledes, men ser dere at dere begynner å gjenta dere og prikk, prikk, prikk for de fire rollene. Mens det at du har en dictionary hvor de fire rollene er nøklene, gjør at koden din blir robust og kompakt. Forventer ikke at noen skulle gjøre det, men jeg vil at dere skal sette den måten å løse ting på. Men som sagt, det her if og en sjekke relasjonen nedover funker som bare det også. Så bare for å gjenta det jeg gjorde med dikt og sip her, helt uvesentlig. Det som er viktig for å gjøre koden lesbar og fin, og som jeg er fornøyd med, hvis jeg kan si det sånn da, det var fra det jeg bygger opp en dictionary. Og da er det mer naturlig for dere å gjøre det som på fra 46 til 51 der. Den på linje 45, det er bare en spesiell måte å gjøre det med på Python. Hvis du nå har den trestrukturen her, så skulle du altså skrive ut rollen, i hvert fall sånn som det eksempelet jeg kjørte. Og så for at det skulle bli litt fint, så brukte jeg den her artige stringfunksjonen capitalize, som gjør at den første bokstaven blir stor. Hoi! Magic! Og så ville jeg at mellom hvert navn så skulle det være komma. Da vet jeg jo at jeg sier den tekststrengen, og så bruker jeg join. Og så har jeg lista mi her borte. Og egentlig så trengte jeg ikke bruke sorted, men så tenkte jeg, ja, det er kanskje fint å få navnet sortert alfabetisk. Men jeg kan godt ta bort den. Og hva er det jeg sorterer? Jo, jeg sorterer tree relation. Og hva er relation? Jo, det er den forløkka mi her som nok en gang løper over de rollene jeg definerte her oppe. Så jeg prøver på en måte å, når jeg starter opp arbeidet her, så finner jeg ut hvilke roller jeg har å forholde meg til. Jeg bruker de her, og jeg bruker den jeg skal skrive det ut. Altså hvis vi kan bruke forløkker, hvis jeg skal komme med noe moral her da, hvis vi kan bruke forløkker, så skal vi bruke det. Og jeg vet at jeg går langt over tida, det kommer jeg til å gjøre. Jeg kommer til å holde på 10 minutter til. For jeg er på møte 2:30, så dere må holde ut. Dere burde advart dere, så dere hadde både kaffe og sprøyte og alt mulig å sette inn. Men nok en gang så kunne man altså ha skrevet det her sånn. Gitt at du hadde den, skal vi bare ta den der. Du kunne da ha skrevet ut, du kunne ha droppet det der, og så kunne du ha skrevet barn, kolon. Og så hvis du ikke brukte tree, men du hadde en liste som inneholdt barn, så skrev du sånn. Og så kopierte du sånn, og så skulle vi kanskje ha besteforeldre øverst. Besteforeldre. Eller forelder. Så kunne du hatt 4 sånne linjer, ikke sant? Nå skal ikke jeg skrive ut resten der, det kan dere få skrive ut selv. Men du kunne hatt 4 sånne linjer, ingen som hadde skutt dere for det hele. Men du bare ser at det er noe som er gjentagen her. Jo, du bruker det rollebegrepet eller relasjon hele veien. Så hvorfor ikke definere det øverst og bruke det på nytt og på nytt? Men det som jeg i alle fall vil at dere skal gjøre neste gang dere gjør den oppleggen her, det er å definere lister
hvor dere dytter navnet innpå. Ikke bruke den der string-konstruksjonen som Lars gjorde. Ikke for at det var noe gærent med det. Det funker jo som bare det. Men du får uendelig større fleksibilitet hvis du først gjør det som en liste, og så på slutten bestemmer hva du skal gjøre med lista. Hvis jeg nå har lyst til å ha bindestrek imellom, ja, da endrer jeg det der nede, hvor jeg slår det sammen. Hvis jeg har lyst til å sortere det, hvis du allerede har slått det sammen som en tekststreng, så har du mistet muligheten til å sortere det. Så metodikken her er altså å gå gjennom alle medlemmene i familien din, sortere det inn i lister hvor de hører til, og så til slutt skrive det ut sånn som du vil. Og jeg valgte da å bruke en dictionary, den her, fordi at da fikk jeg en fin representasjon som funket immer bra i forløkene mine, for jeg slapp å bruke if i det hele tatt. Ja. Skal vi scrolle ned til sekseren? Skal vi se. Og der hadde jeg jo hinta kraftig til dere når jeg snakket om datastrukturer, at det var noe som het set, sa jeg på en eller annen forelesning. Og så brukte vi det egentlig ikke til noe som helst, og så sa jeg vel også at det er jo fint med set, for det passer på at ting er unikt. Så hvor dere da brukte liste alle sammen, tror jeg. Eller jeg vet ikke, for jeg har jo ikke sett alle, men veldig mange brukte liste, og så sjekket de, har jeg lagt til denne byen i den lista over unike byer? Hvis jeg ikke har gjort det, så legger jeg den til. Hvis jeg har gjort det, så gjør jeg ingenting. Men jeg jukser jo da. Jeg bare legger den til. Og sannsynligvis så kan den koden her, det har jeg ikke testet da, men sannsynligvis, hvis du hadde hatt en liste med bare byene, så kunne du ha dyttet den lista rett inn der. Men nå har vi ikke den. Vi har den family først. Så. Men det er en egenskap til et sett da, at den har bare unike verdier, en gjentar ingen verdier. Så det var derfor jeg nevnte den som en fin ting. Og hvis du nå etterpå hadde lyst til å finne ut en annen ting du kunne ha funnet ut, det var om folk bodde i samme byer. Da kan du bruke set til å se om de overlapper. Da kan du få vite om de bor i samme by. Og så videre og så videre. Men ellers så var den der enkel. Alle sammen fikk det til. Spørsmål? Så printet set da. Med liste som innhold flere. Vil du bare printe en gang da? Automatisk fordi du bruker set. Hver gang du legger til noe i et set, så vil den, hvis du legger til den samme tingen en gang til, så vil den ikke bli lagt til. Så den finnes bare en gang. Den teller rett og slett opp hvor mange forskjellige ting du har. Ikke hvor mange du har av hver. Og egentlig så er det jo brukt på set-teori, altså i matematikken hvor du skal finne om ting overlapper med hverandre, eller om de er helt adskilt. Men man bruker jo det her gjerne i andre tilfeller også. Så det her var egentlig bare for å vise at du kunne bruke forskjellige datastrukturer til forskjellige ting. Det som, bare for å gjenta det en gang, vise det, det som veldig mange gjorde var selvfølgelig å gjøre noe sånt som det her. Cities unique, er like en liste. If not, if location ikke allerede er i cities unique, så legger vi inn til. Append location. Så, og det funker så bare det. Nok en gang. På eksamen eller i arbeidslivet, så er det ikke noe snakk om å... Hvis man gjør det riktig og ryddig og sånn, så er det ikke noe gærent å gjøre den ene eller andre måten. Men jeg har jo lyst til å lære dere ting da, ikke sant? Så jeg viser dere begge deler. Og etterpå nå, så må dere sannsynligvis se det her opptaket på nytt. For dere får bare løsningsforslaget med én eksempel. Hvis ikke så hadde løsningsforslaget blitt forferdelig å lese. Men sett dere nå ned og se på de tingene jeg har sagt, og skjønn de, altså se at, ja, ok, kanskje det var lurt, eller så kan dere si at det der var way beyond noe jeg har lyst til å lære i det kurset her,
Ikke interessant, jeg gjør det på den enkle måten. Eller, det var litt kult, jeg gjør litt av det. Men ta dere tid til å se det en gang til på halv hastighet 1,5 da. Hvis ikke så blir dere gærne. Ja. Så sånn var det. Egentlig en litt vanskelig overblikk fordi det er mange forskjellige ting dere gjør. Litt uvant og litt sånn. Absolutt verdt å gjøre på nytt. Nå har dere gjort den en gang, dere har sett løsningsforslaget. Legg bort alt og gjør det på nytt. Fra scratch. Repetere, repetere, repetere. Ikke så veldig gøy, kanskje. Men det var det ikke å lære å sykle heller, helt i begynnelsen, før man plutselig fikk det til. Ok. Ja, forresten er det noen flere spørsmål, som på strak arm. Jeg skjønner hvis det blir mye, så jeg... Det er helt i orden å komme med oppfølgingsspørsmål på e-post, Facebook eller på forelesning på onsdag. Når dere på en måte har fått sett gjennom det en gang til. Skal vi se hvordan det blir hvis du gjør det med dictionary, da, bare for moro skyld. Det blir faktisk ikke bedre. Altså, dictionary var bare en god løsning hvis du hadde trengt den funksjonaliteten å hente ut personen. Men i alle fall ideen med å bruke en dictionary er at nøkkelen din er navnet på personen, og verdien, det er rollen eller relasjonen du har, alderen og byen. Så du har altså en dictionary som består av navn som nøkkel, og det peker til lister med 3 verdier. I motsetning til når du hadde liste, hvor det var en liste, hvor det var lister med 4 verdier. Så når du bygger det opp da, la oss ta den biten først. Så er family en dictionary i stedet for en liste. Og så når du begynner å lese det her, så er det ikke noe forskjell der. Men jeg har en sånn hjelpe-array her, som forteller meg hvilke nøkler jeg skal bruke for hver linje. Og på linje 66, så tar jeg nok en gang og bruker den her zip-funksjonen. Men bare for å gjenta, så er det egentlig... Gjør det her da. For de som lurer, så ser det sånn ut. Nøkkelen, det er jo navnet som vi leste inn. Altså linje 65 er jo uforandret fra den gamle koden. Nøkkelen er navnet. Og så sier jeg først holde på med en dictionary. Så bruker jeg også det her. Så relation, det er lik den relation som vi leste inn. Og age, det er int av den agen som vi fikk. Og location er like location. Så jeg har altså en dictionary som inneholder dictionaries. I sted så hadde vi lister som inneholdte lister. Hva er en annen kjempefin ting med det her? Det er at jeg trenger ikke huske om navnet kommer på førsteplass, og relation kommer på andreplass, og så videre. Fordi det har jeg i nøklene mine. Så skal jeg hente ut alderen, så sier jeg bare age. For det er det den heter, det er ikke posisjon 2. Skal jeg ha ut lokasjon, så skriver jeg location. Jeg skriver ikke 3. Så det er klart at den koden her med en dictionary av dictionaries er mye mer brukervennlig. For at du trenger ikke vite noe om datastrukturen. Du trenger ikke vite noe. Du vet bare hva de nøklene er. Og så funker det alltid. Du kan ikke ta feil plass. Men du kan selvfølgelig skrive feil. Du kan skrive location uten A. Og så går det gærent. Men som sagt, linje 66 der er ekvivalent til det vi gjorde her. Og så har vi den biten med å trekke ut eieren. Og den skal vi hoppe over. Dere ser bare på linje 73 at jeg sletter den fra dictionaryen, og dere kommer til å skjønne hvorfor hvis dere ikke gjør det. Da er da spørsmålet, hvordan ser den family info ut? Ellers er koden helt identisk. Den første biten er helt identisk med det vi hadde i sted, bare at siden jeg har en dictionary, så står det ikke 0 der og 2, som det gjorde i den forrige koden. Det står nøkkelen, navn og age. Det er mye bedre å lese. Når du kommer ned til å jobbe med det her, og legge sammen summen, så ser vi at for det første så bruker jeg
siden det er en dictionary, så må jeg bruke values for å hente ut verdiene. Det er ikke som en liste hvor du bare kan løpe rett over. Så du bruker values-funksjonen. Det du får ut da, det er ja, det som vi kaller, det er essensielt det vi kalte member eller person tidligere. Den gangen her så er det ikke noen poeng å bruke noe unpacking eller noe sånt. Og det hadde ikke funket heller, for det er jo en dictionary, det er ikke en liste. Fordi at når vi skal hente det ut, så bruker vi nøkkelen. Så det står ikke 0 eller ja, det står ikke 2 der lenger nå, da står det age. Ellers er koden identisk. Så hva er poenget med den drillen her? Jo, det er å minne dere litt på hva at dictionaries, der bruker du values for å hente ut, du har nøkler for å hente ut verdiene og så videre. Hvis du skal sortere navnet da, jo, da må du huske at navnet, det var nøkkelen til hoveddictionaryen min. Så da må jeg bruke family keys, så den der gir meg en liste med alle nøklene, og så bruker jeg sorted for å sortere den, og så bare skriver jeg den ut. Er det der fornuftig? Ja, det var for at jeg ville ha navnet på en og en linje. Jeg kunne jo like gjerne brukt join der, hvis jeg skulle hatt det med komma imellom på samme linje, for eksempel. Så nå har vi blitt minnet på values-funksjonen og keys. Og så kommer heldigvis items litt lenger ned. Hvis vi skal sortere på alder da, ja, da har vi et kjempeproblem. Husker dere at dictionaries kan ikke sorteres? Så her var det jeg skjøt meg selv i foten, bokstavlig talt, for det her kan jeg jo ikke sortere. Ja, men da gjør jeg det om til en liste, for den kan jeg sortere. Så her bruker jeg på en måte den fattigmannsløsningen som jeg snakket om når vi hadde det listeforslaget på fireren. Her bruker jeg den. Men det er klart vi kan ikke gjøre noe enkelt, så la oss bare gjøre et lite linjeskift der. Husker dere at jeg snakket om at du kunne gjøre litt mer elegant når du skal bygge opp en liste basert, når du lager en ny liste basert på en gammel liste? Den linje 41 her, det er et eksempel på det vi kaller list comprehension. Dere har sett det før, dere har sikkert glemt det. Hvis du ser borte fra den første biten helt frem til forløkka, eller fornøkkelordet, så ser du at det her er en forløkke, rett og slett. Men i stedet for å skrive det under, og bygge opp en liste, så sier du foran her hva du vil ha, og så blir det automatisk en liste, fordi at du har listeparenteser rundt. Men det der fortjener en gjentakelse. Så den biten der, det kan du altså, hvis du lar være å bruke list comprehension, så må du skrive sånn, og så skal vi bygge opp en ny liste. Names, bare da, rett og slett. Append. Og det vi skulle appende, det var det tuplet der. Og så må vi si fra begynnelsen at names er like en tom liste. Så de tre linjene der er like det samme som 41. Riktig nok så bør det da stå names foran. Så det er det ene eksempelet, names 2 og names 1. Og det der vil dere se en del i Python-kode. Så magien her er å se at ok, det begynner med liste der, og det slutter med liste der, og inni den lista så har jeg forløkket. Og for hvert enkelt gang du går gjennom løpet, så skal jeg returnere det som står foran der. Og så blir det gjort om til en liste. Og det kan du altså skrive som på linje 39 og 40. Jeg forventer som vanlig ingen list comprehension på eksamen eller noe sånt, men bare jeg er klar over at ute i virkeligheten så dukker det der opp jevnt og trutt. Så for å gjenta det en gang til. Ser du noe som starter med klammeparentes og slutter med klammeparentes,
hvor det står for in inni der, så er det list comprehension, og da må det liksom bjellene og lampene lyse og så videre, og så må dere skjønne hva som har foregått. Hvis ikke, så blir resten av den koden dere ser etterpå der helt uforståelig. Men det den gjør er altså at den bygger opp en liste ved å løpe over den forløkka, og det som blir bygd opp er at hver gang du går igjennom, så danner du et eller annet her borte. Det banale eksempelet som alt er i lærebøker er jo den her. Num er lik 1, 2 og 3. Og hvis du har lyst til å bygge opp da num squared, så er det altså x gange x for x in num. Ikke sant? Du har en forløkke hvor du lar x løpe innom alle de tre verdiene der, og så ganger du x med deg selv. Da får du det squared. Og resultatet av det her er da åpenbart 1, 2, 4 og 9. Det er en liste som inneholder det. Dere må ikke klare å bruke det selv, men dere må skjønne når det dukker opp i koden, og dere må stoppe opp til dere ser hva som foregår. Så det brukte jeg også her for å vise og minne dere på det. Og for å gjøre det enda mer komplisert, så putta jeg da resultatet av hele greia, den lista, direkte inn i sorted-funksjonen, som sorterte det for meg, med hensyn på den første, som dere husker, ikke sant? Sort sorterer alltid med hensyn på den første. Og da til slutt så kan jeg da bruke den her nye lista mi, for det ble jo en liste, så jeg brukte list comprehension, og skrive ut første og andre verdi. Så det der var jo mye enklere med lister enn med dictionaries. Men da ser dere også bruken av items. Og items returnerer altså et tuppel med nøkkelen og verdien den peker på. Mens keys-funksjonen returnerer bare nøklene, og value returnerer bare verdiene. Og hvis dette ga ingen mening for dere i det hele tatt, så sett dere ned med en dictionary, fyll inn et eller annet, og så sier dere print navnet på dictionaryen punktum keys, print navnet på dictionaryen punktum values, print navnet på dictionaryen punktum items. Dere skal ikke sitte her og ikke skjønne. Dere må sette dere ned og prøve det med bittesmå eksempler, så dere vet hva de tingene gjør. Og det der er stoff som vi må kunne, altså. Keys, values og items for en dictionary. Vi kan ikke klare oss uten det. Femmeren, den er løst på akkurat samme måte, faktisk. Det er ganske artig, men den ble helt lik. Det eneste forskjellen er at i stedet for at her brukte jeg family, husker dere kanskje, her må jeg bruke family items, fordi at family er en dictionary, ikke en liste. Så bruker jeg noen gang den her, men vi ser at den der memberen her, den er en dictionary, så jeg henter ut member relation og legger til navnet som er nøkkelen og så videre. Men strukturen er helt lik. Og samme på 6 her nå. Akkurat den samme. Ikke noe problem. 20 hei. Men husk på da, målet her var å vise dere masse forskjellig. Ta tak i løsningsforslaget. Gjør det sånn som dere ville gjort det. Gjør det så enkelt som dere ville hatt det. Helst fra scratch, men i alle fall ta løsningsforslaget og gjør det enklere, basert på all den pratingen som jeg har gjort nå i en hel time og et kvarter. Og det her er en del å fordøye, men det er samtidig nesten hele pensum i en øving. Vi kunne faktisk ha dyttet en klasse her, men så tenkte jeg at da eksploderer det. Da går det gærent. Alvorlig gærent. Så det tar vi neste gang. Er det noen avsluttende spørsmål før jeg må løpe? Har du lagt ut filene etter? Jeg legger ut filene etter møtet. Facebook. Sånn som jeg gjorde med forrige. Så som sagt, hvis dere kjenner noen som ikke er på Facebook og som begynner å klage, så
Er det lov til å distribuere det videre? Da? Men som sagt, jeg legger det ikke helt åpent ut på kursinfo, bare fordi at det er litt arbeid å lage sånne ting. Og jeg vet at ligger det ute, så gjør en del studenter seg selv den bjørnetjenesten at de finner forslagene fra tidligere, og så kopierer de derfra i stedet for å skrive selv. Det gjelder ikke dere også, men studenter i kommende kurs, selvfølgelig. Dere vil ikke finne på å gjøre noe sånt. Takk for at dere hørte på, og så lover jeg å prate om noe nytt på onsdag. Repetisjon er jo bare artig én gang, ikke mange ganger.